ting vi ikke kan. Nemlig snowboard først. Nå skal vi prøve å stå på snowboard ned den bakken her. Og det kommer til å bli litt skummelt, men det får gå. Vi får håpe det beste. Ja. Veldig bra! Ok. Jeg er tilbake. Klar? Ja, jeg er klar. Elias gjorde ting han ikke kan, men nå kan han det. Kom igjen. Kjør. Det er jeg som er god, vet du. Kom igjen, Janne. Ok. Kom til trynet. Det fikk jo publikum, da. Bra, ja. Ok, det kan jeg prøve en gang til. Ja, hvordan gikk dette, Elias? Nei, det gikk ganske bra, ja. Ikke sånn tålig bra med meg, men det gikk bra med deg. Så vi sier tommel opp. Sånn. Da blir det neste. Det er meg. Fuck, hva er det? Det er forferdelig. Æsj.